Tida som Danmark-Norge var over, etter år med krig og hungersnød. Tapet i Napoleonskrigen førte en union der det ble likestilt med Sverige. Vi hadde fått vår egen grunnlov, skrevet av nordmenn. Likevel var det slik at den danske kulturen hadde presset ut norske i mange sosiale lag. En kunne ikke si hva norsk kultur var. Derfor så man til bønderne, de mest isolerte, de som hadde vært mest immun mot fordanskinga, de gamle sagaene og mytene. Haugefolket som bodde på setrene om vinteren, nøkken som lokket med seg offrene sine ut i kjernet, og det viktigste, den norske naturen. Bakgrunnen til selve livet skulle nå forsvinne som motiv i utallige malerier og litterære verk. Årene 1800-1870 var de årene romantikken skulle skinne på sitt sterkeste. Åsmund Olavsson Vinje ble født 6. april 1818 i Vinje. Han var gardsgutt og bodde på en husmannsplass under garden Vinje. Han ble tidlig satt til å gjete sauer, og som han selv skrev, fikk han mye glede av det her. Han var glad i dyra. Selv om familien ikke var rik, ble litteratur og kultur høyt prissatt i heimen. Derfor lærte Åsmund seg å lese da han var 9 år gammel. Han ble lærer for en liten skole i Vinje. Han tok på seg arbeid på andre skoler, og til slutt som journalist. Selv om han ikke bodde på Vinje på denne tida, så ønsket han seg tilbake dit. Han var mye ute i naturen. Diktet han skrev handlet om naturen og det gamle livet han hadde på Vinje. Han død i 1870, 52 år gammel, på hytte i Gran, der han var på vei opp fjellet etter en lang sjukehustilværelse. Åsmund er kanskje mest kjent for sitt dikt ved Rundane, eller kjent som «Nå ser jeg atter slike fjell og daler» på folkemunne. Diktet ble lydsatt av Edvard Grieg, en av de fremste romantiske komponistene og norske komponistene. Diktet er fra diktsamlingen Ferdemini fra Summaren 1860. Åsmund skrev fra sitt ungdomsliv som gutt i Vinje. Han skrev om livet som gardsgutt, om arbeiderklassen, og om hvordan fjellet og naturen var det som drog følelsene inn i livene til alle mann, rik eller fattig. Han hadde et elskende forhold til naturen som var rundt han. Og dette vises veldig godt i verkene hans. Slike fjell og daler som deg meg i min fyrste ungdom såg, den samme vinden heite panna svaler, og gulle ligg på snjo som før det låg. Det er et par til meg taler og gir meg tankefull, men endå fjok. Med ungdomsminne er den tala blanda, det strøymer på meg så jeg knapt kan anda.